Da har vi kommet frem til prisen, den norske Blu-ray-disk-prisen, og til å dele ut denne, Uno Dahl Henriksen, markedsjef i Release. Allerede i fjor så døpte Release den norske DVD-prisen om til den norske Blu-ray-prisen. Vi i Release, vi liker å være i forkant, og derfor er det ekstra gledelig, å se det store antallet norske filmer som kom på Blu-ray-diskformatet i 2009. Det var mange gode kandidater å velge blant. Og de tre nominerte holder alle så høyt nivå at de alle kunne ha vunnet prisene. Det viktigste med en Blu-ray-disk, det er og blir bilde- og lydkvaliteten. Men i framtiden så ønsker vi oss også at distributørene satser på spennende ting som dette formatet tillater. Sånn som bilde i bilde kommentarfelt, dokumentarer og BD Live. Og de nominerte er... Den norske Blu-ray-disk-prisen. Fatso. Fritt vilt 2. Max Manus. Det er med stor glede jeg kan presentere vinneren. Den norske Blu-ray-diskprisen for 2009 går til... Kanskje overraskende for noen. Produksjonsselskapet Filmkameratene og distributør Nordisk Film for Blu-ray-diskutgaven av Max Manus. Nervøs, merker jeg. Så hvis dere hører hjertet mitt bak der, så banker det veldig, men veldig mye for Max Manus, om jeg kan si det sånn. Max Manus har vært et stort eventyr for oss i Nordisk Film å være med på. Max Manus er en Hollywood-produksjon, som den beviste på kino, og som vi og produsenten var veldig opptatt skulle også komme på Blu-ray og DVD. Både når det gjelder innhold og funksjoner, som jeg vet mange etterlyste en periode pop-up-meny. Det har vi. Det har vi på alle, Jon Berger. Så vi er veldig, veldig fornøyde med resultatet. Så vil jeg bare si at hadde det ikke vært for Thomas Norseth-Tiller, så hadde aldri denne historien blitt fortalt. Han har også gitt sitt bidrag til Blu-rayen, som vi er veldig stolt over. Det har vært en ære å få jobbe med Thomas, så denne prisen dedikerer jeg til Thomas. Og... Så vil jeg også bare si tusen takk til Jon Jakobsen og Sveinung Gordimo for et supert samarbeid på denne filmen. Takk.